Hvordan kan det ha seg at matvareprisene i butikken stadig øker, uten at inntekten til dem som produserer maten, bønderne, øker like mye? Hei, jeg heter Marie, jeg er stortingskandidat for Rødt i Akershus, og i dag tenkte jeg skulle snakke om noe som jeg tror mange har fått med seg de siste ukene, nemlig at det er et bondeopprør på gang i landet vårt. De som gjør den viktige jobben med å produsere maten vår har satt foten ned og sagt tydelig fra om at politikken som føres ikke fungerer. Den fører til et umenneskelig arbeidspress, lave inntekter, mye lavere enn mange andre arbeidstakere kan forvente seg, og det gjør at stadig færre ønsker å drive med matproduksjon. Det er et problem for oss som samfunn, fordi selvberging er både miljøvennlig, det er solidarisk, og det gir oss en stor trygghet som samfunn å vite at vi har mat vi kan produsere og overleve på selv. Og ikke minst så er det jo viktig å kunne skape verdier basert på naturressursene i hele landet. Det skaper arbeidsplasser direkte i landbruket, men også i næringsmiddelindustrien som skaper store verdier for oss, ikke bare i de store byene, men rundt omkring i hele landet. Så derfor så er landbrukspolitikk veldig viktig. Men en ting som jeg tror mange synes er litt rart, er at matvareprisene de øker jo stadig. I fjor for eksempel så vokste matvareprisene med 4,4%. Likevel så er det jo ikke sånn at bøndene sin inntekt øker tilsvarende mye. For eksempel så koster en pakke melk i butikken nå ca. 19 kroner. For 10 år siden så kostet det sånn 14-15 kroner. Mens prisen bønderne fikk for melka, den har vært helt det samme hele tiden, 5,5 kroner. Hvordan kan det være sånn? Vel, dagligvarebransjen er en veldig spesiell bransje i Norge. Det er enormt stor maktkonsentrasjon på et par få eiere. Blant de 10 rikeste i Norge er 3 av dem matvarekonger. Og butikker som vi av og til tenker er som konkurrenter, sånn som Meny og Spar og Kiwi, de er jo eid av den samme kjeden Norgesgruppen. Norgesgruppen de hadde 3,8 milliarder i overskudd i fjor, og direktøren tjente over 10 millioner kroner. Så det er jo ikke sånn at det ikke er penger i mat, det er bare det at pengene ikke havner på rett sted. Og så er det jordbruksforhandlinger nå som bønderne har brutt. Altså bønderne har sagt at tilbudet fra staten var så dårlig at de ikke gidder å forhandle en gang, og det skjønner jeg veldig godt. Bønderne ba om 2,1 milliarder kroner for å rett og slett utjevne lønnsforskjellene og øke inntekter til bønderne. Det sa staten nei til, de tilbyr det i underkant av 1 milliard. Og da kan man jo tenke, er det sånn at vi ikke har penger i statsbudsjettet for å bruke på det her? Så det er veldig nyttig å sammenligne med hva regjeringen har brukt penger på. For i fjor så brukte regjeringen 2,6 milliarder kroner på skattekutt til de rike. Dette var skattekutt direkte til aksjonærer, som altså eier aksjer på bønder, på børsen. Og det er penger som man kunne brukt for eksempel heller på å møte bøndenes krav og øke inntekten til bøndene. For det er jo litt viktigere å ha mat å spise enn at de rike blir enda rikere.